Ja, jeg heter Ester Helen Slagsvold og er en av fire kunstnere som da har blitt hentet inn til et kunstprosjekt med barn her på Hamar. Den kulturelle skolesekken på Hamar. Jeg har laget et prosjekt hvor 7., 8., 9. og 10. klasse skal være med å tenke nytt på Stortorget. Det er da 1300 elever, fire kunstnere. Så vi startet med at alle lærerne fikk en introduksjon til prosjektet, hvor vi var med, og så gikk de tilbake til skolen og tenkte høyt med elevene, og de lagde mange skisser. Alle elevene har hver sin idé. Det ble altså 1300 ideer, utkast. Og så måtte hver skole ha en avstemning og velge sitt utkast som de skulle lage modell av. Og det er der vi kunstnere kommer inn, at vi skal lage modell av de ideutkastene som hver skole syntes var verdig. Det var elevene som stemte. Her kommer de ned i basarbygningen, som har mye sjel og har et flott gammelt sykkelverksted. Det passer oss veldig bra. Og her jobber de en dag hver. De kommer om morgenen med en tegning, en skisse, til de skal være ferdig modell om kvelden. Eller ettermiddagen, da. Hva jeg forventer av det prosjektet her, er vel egentlig mest at elevene får en mer bevissthet rundt at miljøet har noe å si. Hvordan er det rundt oss? Og at de kan faktisk ha en medvirkning, altså kan påvirke hvordan det skal bli her på Hamar. Skape engasjement. Og når elevene er engasjert, så går de hjem og snakker med foreldre forhåpentligvis, og slektninger. Og så har vi fått litt mer diskusjon og engasjement rundt hele prosjektet. Og om det kommer til å forandre mye på Sofnar, at de spør oss jo da om de tror at det prosjektet kommer til å forandre byen. Ja, det får vi da håpe. Altså, her kommer det til å skje masse fysisk ute på torget, og det kommer til å bli mange meninger om det. Og kanskje vi kan klare å få flere til å komme med positive meninger og innspill nå i forkant og underveis. Og så blir det selvfølgelig 1000 meninger etterpå hvordan dette her ble og kunne ha blitt og alt sånn. Og det er bare positivt, synes jeg. Da blir det mer liv i byen, og kanskje vi får flere til å flytte til Hamar. Det hadde vært hyggelig. Da er vi enda flere.